Det begynner å bli en liten stund siden Norgeslansering på Mercedes CLA, men nå har vi den endelig her på veien, og vi har fått kjørt den en del, både på rekkeviddetest, vi har prøvd å lade den, og nå skal du få dommen på hvordan den bilen her. CLA er jo en veldig spennende bil, for denne her bruker jo masse av det de har lært fra konseptbilen EQXX. Den kan du se mer om her oppe. Jeg tipper de angrer litt på designet sitt, fordi at nå har jo Mercedes akkurat kommet med et nytt design med den litt gammeldagse grillen som nå er lyssatt. Den her deler jo mer utseende til EQ-familien, som egentlig ikke har slått så veldig godt an, og de har jo til og med kuttet ut EQE, sedan og SUV-en. Men uansett, her har de fått en litt sånn sur front på den bilen, med en lykt som går over en nedsenket grill, som har en haug med lysende Mercedes-stjerner. Mercedes-stjerner her lyser jo også massevis av Mercedes-stjerner på den bilen her sånn. Bilen har også AMG-pakke med litt stiligere grill. Det må du nesten ha, ellers så blir den jo litt trist. Også fått større felger enn originalt. Dette her er 19-tommere. Og soltaket er standard på disse bilene her sånn. Og det er en ganske lekker fasong på den. Det er typisk Mercedes da. Jeg kaller det jo litt bananform på den bilen her, men det er veldig sånn som Mercedes har sett ut de siste årene, og spesielt CL-modellene. Det er ikke sikkert alle vet helt hva bokstavkombinasjonen står for, men CL, det betyr jo de lange, slanke modellene til Mercedes, som går utenfor vanlig serie A, B, C, E og S. Men så har du en A som indikerer størrelsen på bilen. Det er jo da, A-klasse er jo den minste bilen. Dette her er jo ikke noen liten bil lenger. Her måler jo 4,72 i lengde. Det er akkurat like langt som Tesla Model 3, og jeg tipper de har sett ganske mye på treeren når de har laget denne bilen her. Ellers så må vi jo bare nevne de nye baklyktene, som er stjerner. Det er det både foran og bak. Mercedes kjører fullt på med stjerner nå. Jeg tror Mercedes har gjort noe med døråpnerne sine. De var steinharde og hadde absolutt ikke noe luksusfølelse før. Blitt litt bedre, men henger utrolig nok etter kineserne fortsatt. Innvendig her ser du på et AMG-interiør, for det får du med når du bestiller eksteriørpakka. Koster litt kroner, det kan du se på i saken på elbil.no. Kunstskinn, Alcantara, ekte skinn på rattet tror jeg. Interiøret er jo ikke først og fremst luksuriøst, men det vokser litt på deg etter hvert som du sitter i bilen. Setter du pris på det. Her er det ekte aluminium. Det er det også her på sidene. Du kjenner det for at det er ganske kaldt. Lekre brytere de har fått til vindusheiserne. Dessverre så har du også sånn knapp som det står rear, så du deler dem med for- og baksete, sånn som Volkswagen gjør, og som egentlig ingen liker. Når du kjøper AMG så får du også det her 6-eika rattet her også, som ser litt lekrere ut. Her sånn så har du jo selvfølgelig en meny nede, der du kan gå inn på klimameny, eller så kan du bare stille temperaturen opp og ned her nede. De gjør det jo veldig stilig med at de ruller, og du har en liten sånn kneppelyd også. Ellers så har de jo gjort menyene sine veldig mye enklere enn tidligere, så man savner jo kanskje litt, savner blant annet den der scrollinga med radiokanaler, som egentlig aldri var spesielt bra heller da. Men nå får du opp de siste appene som har blitt brukt der, og så har du alltid bilinnstillinger nede. Så har du den der hvor vil du hele tiden på hjemskjermen, så har du alltid et flott kart. Når du trykker på den så får du opp hvor vil du lade, parkere, spise, shoppe og så videre. Og så har du hjem og favoritter. Veldig, veldig enkel og grei. Og det som er litt kult med den bilen, det er at du kan si hei Mercedes. Så kommer Kan du gjenta det? Nei, det kan jeg ikke. Da får du hjelp fra Mercedes system. Men ofte så kolliderer bilenes systemer med, hvis du legger inn Apple CarPlay for eksempel. Så hvis jeg sier hei Siri i stedet, så vil jo hun hjelpe meg. Veldig enkelt og grei, helt nydelig. Så du kan velge selv hvor vil du hente karta fra, hvor vil du ringe fra og alt det greiene der. Hei Mercedes, Hva kan jeg hjelpe deg med? senk temperaturen til 21 grader. Jeg skrur temperaturen ned til 21 grader. Hei Siri, Ja, ring Linda. ringer Linda Jacobsen hjem.
Så har du manuell betjening av temperatur. De virker veldig, veldig sånn skjøre. Det er sikkert bra, og her nede har du en sånn hurtigmeny, volum og mute for passasjeren først og fremst, nødbrems, og så har du slå av skjerm, kamera og så videre. Det må jeg også nevne at den her har de beste systemet for selvparkering som jeg har opplevd til nå i hvert fall. For hver gang du kjører inn på en parkeringsplass, så prøver den å finne parkeringsplasser til deg helt uten at du aktiverer noe som helst. Så da er det egentlig bare å trykke på den, og så parkerer den av seg selv. Veldig greit, så Mercedes har tenkt litt her. Instrumentpanelet er enklere enn før, for før så hadde du to sånne styreknapper, en på hver side. Den betjente det greiene der, det har blitt borte nå, så du har ikke så mange visninger lenger. Nå har du bare det gode gamle speedometeret med effektmåler der, som tydelig viser hastighet og gjenværende rekkevidde, og batteriprosent selvfølgelig. Og så har du en kjempefin kjørecomputer som du kan velge flere parametre på. Liker det veldig godt, eller så kan du velge full kartvisning her også, eller litt sånn selvkjørende greier. Ta et lite om dette skjermgreiene her. Jeg føler at Mercedes ikke har designet et interiør her, for her har du bare en stor rett flate. Jeg synes det ser litt dumt, ser litt billig ut også. Er for så vidt ålreit å ha store skjermer, men spesielt det feltet her, når du ikke har bestilt en skjerm der, ser litt sånn, ser ikke helt ferdig ut rett og slett. Ellers, når det gjelder setene, her har du uttrekk på puta, både på fører- og passasjerside. Du stiller jo sete her på dørsida, og så kan du gå inn på setemenyen her da, for å stille de resten av greiene, pluss at du kan lagre 3 personer der. Det må du selvfølgelig betale ekstra for. Det er ikke noe massasje i den bilen, men det kan du også bestille. Midtkonsollen er enkel, 2 etasjer, litt gummiert matte her, og noe du kan stroppe fast, USB-C. Her har du en lader med kjøling. Her har du en koppholder som du kan ta vekk og skaffe deg et rom i stedet. Her har de skuslet bort sjansen til å flytte den fram og tilbake, så du kunne ha hatt store eller små ting der. Men så har du et ganske lite rom her også, i tillegg til selvfølgelig et bittelite hanskerom der. Storebror EQE var trang baki, da er det ikke så rart om den bilen her er det også. Jeg er 1,89, har satt setet mitt sånn som jeg liker, det er lavt. Jeg får føttene under, så det er ikke noe problem. Men du kan se, jeg har ikke egentlig plass til knærne, og gulvet er høyt, så jeg har heller ikke noe lårstøtte her. Taket er ganske stort, det er standard panoramatak på den. Men når jeg lener meg bakover, så tar det opp i takbelken her. Det er nok derfor Tesla valgte å ha stolpen der i stedet på Model 3. Her har du et lite armlene med 2-3 koppholdere, og her kan du legge mobilen din. Det er til og med gummierte stoppere her. Ellers så har du ikke noe egen klimasone her, men du har i hvert fall 2 dyser, 2 USB-C, nesten flatt gulv, men jeg orker ikke å prøve midtstolen her. Du har 2 Isofix-fester bak, men det er ingen foran. Skal vi se her. Ruta, oi sann! Den gikk jo nesten ikke ned i det hele tatt. Det er heller ingen dørhåndtak her oppe, så det er ganske mye her som ligner på Tesla Model 3. Det er ikke noe bombe at det er trangt til barnesetter bak i den bilen. Forsetet måtte drastisk fremover hvis jeg skulle sitte der, og det er bare 15 cm mellom stolene her. Forover går som regel bra. Jeg har ikke funnet noe sparkefunksjon på denne bilen, men du åpner den i stjerna her. Der har du også kamera under. Bagasjerommet er bare på 401 liter, men det er ikke så halvgærent som man skulle tro. Du ser at det er en ganske høy lasteterskel her, riktig nok. Men vi får plass til 4 av de her egentlig, fordi at vi kan tre 2 av dem inn her også. Og så får du plass til 2 av de halvstore koffertene våre. For bagasjerommet er
Ganske dypt, til tross for at du har de der dumme hengslene som tar en del plass på siden. Burde heller hatt Tesla-type hengsler der. Så har du 40-20-40 delt bakseterygg. Det er jo veldig bra for de som liker å gå på ski. Ingenting under gulvet her. Men du kan faktisk ha 100 kilo på taket og 1800 kilo på kroken. Så er det 440 liter nyttelast på bilen. Og igjen er det ganske mye som tyder på at jeg har sett veldig mye på Tesla. Her har du en Frunk på 101 liter. Da får vi fint plass til en koffert her også. Det er klart, kjører du mjuke bagger, så får du plass til veldig mye her da. Du har med deg en liten snerten nøkkel, men når du setter deg inn, så er det bare å sette bilen i drive og kjøre, akkurat sånn som det bør være på en elektrisk bil. Man merker jo med en gang at komforten er høy på den bilen her. Det er en merkelig kombinasjon av en myk følelse, samtidig som bilen er stram når du virkelig trenger det. Så det er en veldig dynamisk, fin bil å kjøre. Han veier jo... På vognkortet så står det 2204 kilo, men når vi veier den, så er faktisk dette en av de bilene som veier mindre enn det står i vognkortet, nemlig 2140 kilo. Fortsatt ganske tung, men lettere enn veldig mange andre. Du har 354 hester og 400 newtonmeter. Det er heller ikke all verden, men det er en kjapp bil. Føles sprek ut. Det er klart, når du gir full gass, så merker du at du mangler det lille ekstra, men det er jo derfor det antagelig skal komme en AMG-modell som blir skikkelig tøff. Og toppfarten var vel 210 hvis jeg ikke husker helt feil. Må jo bare nevne at den bilen her har litt godlyd når du gir på gassen også. Ikke noe påtrengende, men hyggelig. Dessverre så har høstsesongen kommet, og med det både regn og vinterdekk. Som støymålinger får vi kanskje ikke tatt noe særlig av mer, men for moro skyld så har jeg tatt den i 80 km, 60,7 decibel og 64,7 i 100 km i timen. Husk at dette her ikke er vitenskapelige målinger, bare en pekepinn på hva du kan forvente deg. Ellers så har den jo selvfølgelig cruisekontroll, denne bilen her. Er ikke så veldig god, synes jeg, sånn som jeg er vant til fra Mercedes på å holde linja og den typen der. Virker som det er en litt enklere utgave. Ellers så er den jo veldig flink på å holde avstand og sånne ting, men det er jo de aller fleste biler i dag. Kjører du bilen selv, så er det som sagt en dynamisk, fin bil å kjøre, komfortabel. Det er jo, må jo bare minne om at det er vanlig stålfjære på den bilen her, hvordan de har løst å gjøre det så bra. Det kan man jo faktisk lure på. Må litt tilbake til cruisekontrollen. Det er ikke alltid at skiltene stemmer helt med hva du ser i veibanen. Jeg aner ikke hva han holder på med, men han bytter fartsgrenser både på motorvei og får ikke med seg nye fartsgrenser. Mye mer enn vanlig. Jeg håper dette er noe som blir borte på en oppdatering. Du har jo selvfølgelig noen kjøreprogrammer på den bilen her. Det når du lett med knapp her nede. Komfort, sport, eko og individuell. Det er ikke så veldig mye å stille på her. Du kan stille drivverket i sport, eko, komfort, styring i komfort og sport, og ESP, sport og komfort. Og så kan du selvfølgelig slå ESP helt av også. Vi har jo ikke fått prøvd bilen på vinterstid, men Mercedes er jo gode på det her, så sikkert en gøy bil om vinteren også. Du har også forskjellige regenereringsgrader her. Det gjør du for første gang i noen bil som jeg har kjørt i hvert fall, på girspaken. Bare ta den frem og tilbake. Genialt sted å ha det. Gå fra ingen energigjenvinning til normal, kraftig, som er rett og slett enpedalkjøring. Og så har du automatisk også. Da triller den helt til den tar igjen andre biler, kryss og sånne ting. Og da kommer vi rett over på rekkevidde. Dette er jo en bil som skal gå utrolig langt. Med alle de sportspakkene og de store hjula som den bilen her er, så krymper rekkevidden til
693 kilometer. Den bilen her skal jo egentlig gå over 700 kilometer. Og selv om forbruket er ganske høyt på den bilen her i forhold til Tesla igjen da, vi må jo nevne dem. 1,45 er det vel, 1,41 er det vel oppgitt til på den bilen her, akkurat som den står nå. På vår testrunde så oppnår vi 1,45. Så det er ikke så veldig langt unna, men da er det sånn halvveis våte veier, men fortsatt ganske mildt. Det som imponerer mer, det er faktisk på motorvei, for jeg har kjørt den ganske mye denne bilen, og jeg har kjørt veldig mye på motorvei, og jeg må innrømme også litt over fartsgrensa. Og der er den bilen her helt suveren faktisk, for det er en 2-trinns girkasse på den, og den slår inn veldig merkbart under pådrag, så slår den på i 110 km i timen. Så hvis det ligger i 110-120 eller mer, så vil du få nytte av den girkassa. Og langt under 2 kWh på mila under hele testperioden faktisk. På bare motorveikjøring så ligger du på mellom 1,7 og 1,8 kWh på mila. Så det er veldig bra. Jeg tror nesten aldri jeg har kjørt en bil, muligens kanskje Tesla, som klarer like lavt forbruk, men dette her er jo også veldig viktig i Tyskland. Veldig mange motorveier der hastigheten er høy, så der kommer jo selvfølgelig den gode aerodynamikken og all den kunnskapen de har fra EQXX inn i bildet. Tesla har jo en ladehastighet på opp til 320 kW. Det gjør at han lader ganske raskt, til tross for at han har 85 kWh netto og 90 brutto. Det er en ganske stort batteri med andre ord. Det vi opplever når vi endelig finner en ladestasjon som kan lade så fort, er at vi kommer inn med batteri på 1% og ut igjen med 90, og det tar en halvtime. Den kjente øvelsen 10-80, det gjør den unna på 26 minutter. Da starter den faktisk allerede på 2% med 342 kW. Altså han overleverer ganske kraftig. De ivrigste er jo selvfølgelig glad for at du både kan manuelt forvarme batteriet ditt og følge med på batteritemperaturen, for det er det visning for i energimenyen. Ja, så hva synes vi om Sela 350 4MATIC? Det er jo den beste A-klassen vi har kjørt noen gang. Skulle jo faktisk bare mangle også. Bilene må jo bare bli bedre og bedre. Men noe av grunnen er jo at dette her er jo en helt elektrisk plattform. Får den jo som bakhjulstrekker og firehjulstrekker, mens tidligere har jo A-klassen vært forhjulstrekk eller firehjulstrekk. Det pussige er jo at denne bilen her vil jo også fås som bensinversjon. Da blir det en forhjulstrekker faktisk. Du får jo CLA fra 500 000 kroner, da får du en liten bakhjulstrekker og mindre batteri. Bilen vi kjører, den starter på 600 000 kroner, men da får du ikke den bilen her med AMG-pakke og hele pakka. For at når du setter på en AMG-pakke, så får du plutselig masse annet du er nødt til å kjøpe. Og så har den bilen her i tillegg større hjul og en del ting. Så den bilen her koster, hold deg fast, 790 000 kroner. Og da, når du tenker på at den bilen her er nøyaktig så stor som en Tesla Model 3, og det eneste han er bedre på enn Teslaen er ladehastighet, eller så slår Teslaen både på rekkevidde, forbruk, praktisk bruk og det hele, så synes jeg jo kanskje at prisen er noe stiv. Og så er jeg ikke sikker på at det er akkurat den CLA-en her nordmenn vil ha. For om ikke veldig lenge så kommer det en shooting brake, altså en stasjonsvogn. Og forrige generasjon shooting brake, den var jo veldig lekker. Jeg tror da sitter penga litt løsere hos folk, for da får du en skikkelig kul bil. Da blir det sikkert litt bedre takplass også, og ikke minst et litt større bagasjerom.